Jeg arbeider for et selskap som heter Ultimovacs. Vi utvikler en ny type kreftbehandling. Innholdet I denne sprøyta noe som finnes I nesten alle kreftceller, men nesten ingen normale celler. Når vi sprøyter dette inn I huden på pasientene våre, vil immunsystemet lære seg å kjenne igjen og drepe kreftceller. Hvis vi lykkes med denne utviklingen, har vi laget en helt ny type kreftmedisin som vil kunne komme mange pasienter med ulike krefttyper til gode.